hei! Hei! Fantastisk! Hei! Hei! Kjenner du at du bruker bråket nå? Vi bruker bråket! Ja. Vi brukte opp bråket. Ja, nå er jeg så klar. Men hva er greia med å bruke opp bråket? Bruk opp bråket kan være en av de fantastiske tingene som kan skje hvis en får lagt inn noen få pauser med fysisk aktivitet gjennom skoledagen. Lavterskel, 2, 3, 4 og 5 minutter med helt enkel, morsom aktivitet. Sit-ups kan faktisk være morsomt når en bråker og high-fives. Og masse, masse andre aktiviteter som kan gjøres i klasserommet om en så har veldig liten plass. Hvis en da gjør kronjuvelen, altså lærer mens en er fysisk aktiv, så er det verste som skjer, de sterkeste elevene lærer like bra. Mens det viktigste og det beste er at de som er mindre sterke faglige, lærer mye, mye bedre. Så mer fysisk aktivitet i skolen, helt lavterskel, toblå. Hei! Yeah!